programmet presenteres av Viaplay. TV, sport og film. Online. Og den trådløse Geneva Extra Small. God lyd har aldri sett bedre ut. Den der jordomseilinga. Jordomseilinga? Ja, nå har jeg spart penger nok. Og da tenkte jeg at vi kunne... Hei! Oi! Ja, det blir kanskje litt rart. Ja, det blir litt rart. Noen drømmer er det kanskje best å gjøre til virkelighet. I dag, søk om lån på santander.no. Nå innfører vi to nye billetttyper. Med SAS Go får du alle fordelene du kjenner fra før, og med SAS Plus enda flere fordeler, blant annet Fast Track og tilgang til våre lounger. God tur! Langstrakte land gjør klima og lyse netter det optimalt å dyrke mange typer frukt og grønnsaker. Håvard Skavlas gård ligger i Tange i Roaland rett ved havet. Hei, Evo! Her er det perfekte forhold for tomater. Hei, Håvard! Hei, Lisa! Så kjekt å se deg. Hei, koselig. Så utrolig flotte de er. Jo, takk skal du ha. Våren i år har vært ekstremt fine. Det har vært sol i 37 dager på Vestlandet. Det er ekstremt bra for tomatene. Så det er sola som er hemmeligheten bak de gode tomatene dine? Ja, du får i hvert fall en veldig god kvalitetstomat som smaker supergodt. Så har du lyst til å smake en tomat? Å, gjerne. Tusen takk. I år er de norske tomatene rekordgode. Jeg fikk med ferske norske tomater og agurke hjem. Smak selv. Nå er de her. Det blir hetere i Grimm. Is it hot in here? Yeah! Men det er ikke bare sakene som er hete. Should have seen that coming. I don't think we'll be able to fight fire with fire on this one. You got something? Dead body. That'll take your mind, Offer. How'd it go? Oh, he's sweating. I think I pulled a groin muscle. Grimm, søndag 21.30 på Viasat 4. Gjensyn med Garasjen klokka 9 i kveld, og klokka 11 overtar Clint Eastwood og Burt Reynolds i actionkomedien City Heat. Det er litt av hva denne lørdagskvelden byr på, etter aller først The Simpsons. Programmet presenteres av Birksport. Ekte sykkelglede. Programmet er sponset av Unibet, odds, kasino og poker. Unibet, avspillere for spillere. ¡Agonía! ¡Ah!